Som sagt, jeg heter Kjetil Røtvold, jeg psykiater ved det som heter Åsgård, den tiden jeg begynte der da. Psykiatrisk avdeling. Min bakgrunn for det her prosjektet at jeg har jobbet i vaktskiktet, for- og bakvaktskiktet i psykiatrien, og vært med å ta det imot, og vært med å vurdert mange tvangsinnlagte. Og fått en del kjeft som representant for psykiatrien for utøvelse av tvang, og sett på det også med litt fortvilelse, for det et ganske vanskelig tema å forholde seg til på mange plan. I tillegg så oppdaget jeg til min forbauselse når jeg begynte å lese litt statistikker om tvangsinnleggelse, at jeg kjente meg ikke helt igjen i forhold til for eksempel innleggelsesårsak, hvordan pasientene var vurdert, hva som var årsak til at de ble lagt inn. Min dialog med legevakter og fastleger, kommuneleger, synes jeg ikke gikk igjen i de statistikkene som om denne pasientgruppen, så jeg ble litt nysgjerrig på det. Og en av grunnene til det at statistikkene baserer seg stort sett på sykehusmaterialet. Hvorfor pasienter blir lagt inn, de baserer seg ikke på opplysninger fra innleggelseskriv og lignende. Og jeg syntes det var litt diskrepans der, så jeg ble litt interessert i det her. Så jeg har laget et lite prosjekt om det her. Men først litt om omfanget av tvang. I Norge i 2013 var det 5400 personer som ble tvangsinnlagt til sammen 7700 ganger. 500-600 tvangsinnleggelser hos oss nede på andre siden av øya årlig. Varierer litt. Det man kan si litt sånn enkelt at det fra 1990-tallet har det vært en stigning i antallet innleggelser, selv om antallet innleggelsesdøgn kanskje har gått ned, for vi har færre plasser, men det har vært en stigning i antallet innleggelser. En annen ting å påpeke ved de tallene, det at den klassiske tvangsinnlagte pasienten er ikke en svingdørspasient, som dere ser. Det er ganske mange som blir innlagt, mange personer som blir innlagt. Jeg tror det er rundt 10.000 som blir fengslet hvert år, som blir utøvd den typen tvang på. Så vi tar oss av en god del av tvangen som utøves mot individer i Norge. Det som regulerer bruk av tvang og tvangstilleggelser for psykiatriske institusjoner er psykisk helsevernloven. En lov som kom i 62, men som bygger mye på synssykelovgivningen fra 1848. Og det er faktisk forbausende mye fra den lovningen fra 1848 som vi videreførte og som vi støtter oss på i dag. Forbausende mye, nettopp gått gjennom de gamle dokumentene, og veldig interessant å se. Den loven er litt kritisert fordi at den er ikke en del av straffelovgivningen, og den har kanskje lite innslag av juridisk kompetanse i utøvelsen. Det er en fastlege, en kommunelege som legger inn, og det er en psykiater eller en psykologspesialist som vurderer om de lovmessige vilkårene for tvang er til stede. Så loven forvaltes i veldig stor grad av ikke juridisk utdannet personale. Og det er den ganske mye kritisert for, både inn- og utland. Andre land har gjort det på andre måter, at en dommer skal vurdere hver tvangsinnleggelse i sykehus, for eksempel. Og så kommer den juridiske kompetansen først inn ved at vi har en kontrollkommisjon som ledes av i dag en dommer. Et viktig vilkår er at frivillighet skal være forsøkt først.
Og så det to vilkår for at man skal legge inn pasienter på tvang. Det ene at pasienten må ha en alvorlig sinnslidelse. Du kan ikke legges inn på tvang hvis ikke du har en alvorlig sinnslidelse. Og i praksis så betyr det stort sett en psykotisk lidelse, at du lider av en psykotisk tilstand. Det enkelte unntak, for eksempel alvorlige personlighetsforstyrrelser, men stort sett så skal det lovmessig være en psykotisk tilstand til stede, eller mistanke om en psykotisk tilstand, eller det. Så kan kanskje noen si, ja, men hva med de suicidale som man nettopp har pratet om nå? Det veldig få av dem som psykotisk, og de et unntak i denne loven. Jeg vil kanskje gå så langt som å si at den passer ikke helt inn i loven, men politikerne har ikke funnet noen annen løsning. Bare som kort fortalt, så det slik i dag at hvis du legges inn på sykehus på tvang, hvis du har hatt et suicidal forsøk, så kan du likevel tas inn, selv om vi skriver at det ikke er noe mistanke om en alvorlig sinnslidelse. Du tas inn. Så det er en sånn praktisk forordning, og jeg tror ikke politikerne som har laget de lovene helt har visst hvordan de skal løse det på en bedre måte. I tillegg til hovedkriteriet som må være til stede, så er det ett av to tilleggskriterier. Det er det som kalles for behandlingskriteriet, og det som kalles for farekriteriet. Behandlingskriteriet er at du ikke vil få nødvendig bedring eller vil få en forverring i din tilstand hvis du ikke blir innlagt i sykehus. Farekriteriet er fare for seg selv eller andre. Mitt prosjekt var at jeg ringte opp 75 allmennleger uka etter at de var blitt tvangsinnlagt ved sykehuset vårt. Et telefonintervju. Det som man kan kalle et semi-strukturert intervju. Jeg skal ikke gå så mye inn på det. Jeg hadde egentlig tenkt å intervjue litt flere, men hvis dere har prøvd å få tak i 75 allmennpraktikere og bruke 15 minutter av deres tid på noe som de ikke får takst for, så skjønner dere at dette var ganske mye arbeid. Selve innsamlingen av data. Jeg valgte å gjøre det på den måten fordi at jeg tenkte at sender jeg ut et skjema bare, så blir de for flink. Da svarer de bare på hvordan det burde vært gjort etter boka. Jeg tenkte at jeg kunne få frem litt mer om de reelle vurderingene hvis jeg snakket med dem. Og det var jeg som utøvde alle intervjuene. Jeg kan si mye om den intervjusituasjonen, men det var ganske slitsom tid, selv om det ble bare 75 intervjuer. Noen av de funnene jeg har funnet. Halvparten av innleggelsene på tvang innlegges fra en legevakt. Det stemmer for så vidt overens med andre statistikk også. Kun 20% fra pasienten sin faste lege. Legevaktslegen var yngre, hadde mindre erfaring som lege. Bare litt til det. Jeg tenker at det er en grunn til å reagere litt på de tallene med undring, fordi at en tvangsinnlagt psykotisk pasient blir ikke syk sånn i løpet av 5 minutter. Det er ofte en prosess som går over i 10. Og man kan kanskje tenke seg at andelen innlagt fra fastlege kunne være høyere ut fra det. Samtidig er det ganske mange som legges inn nå i dag på grunn av suicidale kriser. Og de har en tendens til å komme på ettermiddag, kveld, natt. Men det er ganske mange som legges inn fra legevakt. Det er det. Så
Så spurte jeg det jeg legger om de syntes at lovverket passet til situasjonen. Var det sånn at det var greit å vurdere om pasienten hadde en alvorlig sinnslidelse eller ikke? Var det sånn at det var greit å vurdere om det var et behandlingskriterie til stede eller om det var et farekriterie til stede? Og halvparten var såpass ærlig at de sa at det var ikke så veldig greit. Det var ikke så lett å se at lovverket nødvendigvis ga dem den faglige støtten eller det alibi eller hva man skal kalle det som de trengte for innleggelse. Og en av grunnene til at de gjorde det, tror jeg har noe med at, som jeg sa i stad, vi har 500-600 tvangsinnleggelser på Åsgård sykehus. Da får du unnskyld meg at jeg bruker navnet Åsgård. Og i praksis så legger ikke legevaktslegene inn mer enn 1-2 pasienter i året på tvang. Dette er noe de gjør ganske sjeldent. Så dette er ikke noe de har utviklet en god kompetanse på i forhold til diabetes, insulinreguleringer og lignende. Halvparten hadde følt seg utsatt for eksternt press i forhold til å legge inn pasienter. Det tror jeg er noe som ganske mange kjenner igjen som har opplevd veldig psykisk ustabile mennesker ute i kommunene, at det er mye bevegelse, mye styr rundt situasjonen. Mye uro, mye bekymring, mye hjelpeløshet. Og halvparten sa at de hadde følt seg utsatt for en eller annen form for press om å legge inn, og noen sa til og med at de hadde følt seg utsatt for press om å legge inn på tvang. At de måtte bruke tvang. Og de som i størst grad brukte det presset var jo våre egne. Det var andre helsearbeidere. Det kan være en hjemmetjeneste, psykiatrisk hjemmetjeneste, som kommer med en urolig pasient til legevakten. For eksempel. Også familie utøvde en del press. Politiet i mindre grad. Jeg har bare tatt med de her tallene. Ikke sikkert de er så interessant, men det her var jo litt av grunnen til at jeg fattet interesse for det her prosjektet. Fordi at jeg syntes når jeg leste statistikken at veldig få var innlagt på sykehuset i forhold til farekriteriet. Man hadde vurdert at de trengte behandling, men ikke at de var til fare for seg selv eller andre. Det var vurderingene som er i statistikken, og det er vurderingene som psykiaterne og psykologspesialisterne har gjort ved sykehuset. Men når jeg spør fastlegene, så sier de at nesten 40% ble innlagt på grunn av farekriteriet. Så det skjer noe enten med pasienten fra kommunelegekontoret til den psykiatriske institusjonen, eller så vurderer vi det litt annerledes, vi som sitter som såkalte spesialister ved sykehuset. Det er vel bare en 10-12% som legges inn på farekriteriet alene, bare en tredjedel. Når spesialistene vurderte. Man kan snakke mye om hvorfor det er sånn, men det er i hvert fall sånn at det er mer uro og mer tanke på fare for seg selv eller andre der ute enn det når han kommer inn i sykehus. Og så tror jeg også noe annet som jeg la litt merke til, og det er at nesten halvparten baserte sin vurdering på hendelser og opplysninger forut for konsultasjonen. Det var ikke på legevakta eller på kommunelegekontoret. De fikk opplysninger som gjorde at de vurderte at her var det behov for en tvangsinnleggelse. Men det var de tingene som hadde skjedd forut for. Og de fleste sa at det var en såpass kaotisk og vanskelig konsultasjon at de fikk ikke noen opplysninger ut av den. Da var det mer å administrere innleggelse.
Mens opplysningene fikk jeg fra familie, eller fra hjemmetjenesten, eller fra en kollega, eller fra andre. Jeg tenker at det der har noe med rettssikkerhet å gjøre også. Så jeg tenker at det er kanskje et, noe man bør se litt mer på. Det er ikke sikkert det er så lett å gjøre noe med det, men at man skal ha det i bakhodet. Hvordan er det man baserer sine opplysninger som gjør at man faktisk legger mennesker inn på tvang? Så er bare hvem som fanger opp de her pasientene. Det her er jo tvangstillagte pasienter, de kommer ikke av seg selv til hjelp. Og halvparten ble fanget opp av en annen del av helsevesenet, 25% familie og 17% av politiet. Og det er nok gjenspillet nok mer at ganske mange av de tvangstillagte har ganske tett oppfølging av helsetjenesten. Så det er dem som fanger dem opp. Og ganske mange av dem har lite kontakt med familie, så det er derfor familie er såpass lavt som det tross alt det er. Så ønsker jeg å spørre hva de egentlig ønsket med en innleggelse hos oss. Ikke hva diagnosen var, eller hvordan de vurderte loven, men hva var den egentlige årsaken til innleggelse? Hvorfor kunne man ikke ha vurdert det på annen måte? Hva var det de forventet at sykehuset skulle løse slags problem for dem? Og ikke overraskende, så ønsket veldig mange at man skulle starte med neuroleptika. Og det er noe vi kjenner igjen, vi som jobber i psykiatrien, at ganske mange pasienter har autosimponert sine medisiner og har behov for innleggelse. Og ganske mange ønsket også en omfattende endring av det regime som pasienten hadde i forhold til behandling, både medisinsk behandling, men oppfølging ute. Bare, her blir det langt over 100%, bare så dere vet det, for de kunne svare på flere svaralternativer samtidig. Men det jeg gjorde, det var at jeg forsøkte å dele opp i hvem ønsket behandling, og hvem ønsket bare ivaretakelse. Hvem ønsket bare å løse en akutt situasjon. Okay. Og jeg fant vel ut at cirka en tredjedel av innleggelsene var egentlig ikke bestilling om en type behandling. De hadde ikke gjort seg den type vurderinger for innleggelse. Det var ikke det som var årsaken til at de la inn pasientene. Årsaken til at de la inn pasientene var at de var i en forferdelig vanskelig situasjon som de bare måtte løse uten å tenke noe mer på hvordan den kunne løses. Såpass mange som opp mot en tredjedel var såpass ærlige og sa det. Situasjonen hadde låst seg helt. Jeg klarte ikke å løse det her. Det var press fra pårørende. Det var press fra politi. Press fra hjemmetjenesten. Jeg måtte bare legge inn. Jeg klarte ikke å løse situasjonen på enda. Uten å tenke for mye på hva var årsak til innleggelse. Var det en økning i psykotiske problemer på grunn av autoseponering av medisiner, eller var det en krise som hadde oppstått? Og det er nok litt viktig for meg å få frem at en sånn tvangsinnleggelse har mange aspekter. Både et behandlingsmessig aspekt, men den har også et slags sosial aspekt med en sånn sosial situasjon som låser seg helt. Ja. Jeg ser tiden går her. Hvordan skal jeg konkludere da? Jeg er ikke helt ferdig med det prosjektet enda, så jeg driver å konkludere, men jeg har nå tenkt litt på det. Jeg tror man skal vite at en tvangstilleggelse er en komplisert situasjon. Det er ikke bare at man påviser en eller annen form for somatisk svikt som man trenger en behandling for. Men det er mange årsaker. Det er en sosial situasjon, det er en medisinsk situasjon,
den ressurssituasjonen. Så tvangsinnleggelser I psykiatrien ganske komplisert. Og derfor har jeg liten tro på at det man har prøvd å få ned tvangsinnleggelse på de siste årene å stramme inn lovverket. Jeg tror ikke det hjelper. Erfaringen fra utlandet viser også at endrer man på lovverket så tilpasses bare praksis det. Like mange tvangsinnleggelser. Jeg tror man må innse at dette kompliserte situasjoner og at man må kunne gi dem alternativer. Lavterskelalternativer der ute. Til og med klokka 2 natt til lørdag. Hvis man skal få ned antall tvangsinnleggelser. Det ikke noe quick fix for det her. Noen spørsmål? Bare en kort kommentar til dette at det de uerfarne som får disse pasientene på legevakt. Jeg tenkte på, kunne man ansvarliggjøre kommunelege en I større grad I forhold til vurdering av disse pasientene, sånn at man kan unngå for mye vurderinger på natta? Ja og nei. I de små kommunene det kanskje lettere å få til. I de store kommunene så det jo ofte uoversiktlig. Nå det jo blitt sånn at nå det jo allmennleger som kjører legevakten. Før var det jo veldig mange forskjellige. Legevaktsleger yngre. Så det ikke de uerfarne på legevakten. Det ikke de unge legene som gruppe som legger inn mer. Men det legevaktsleger som legger inn mer, og de yngre. Det de unge legene som kjører legevakt. Jeg så en sånn artig amerikansk artikkel på det her som at de erfarne legene og de unge legene ser litt forskjellig på det her med hvordan man vurderer fare. Men resultatet blir det samme. De vurderer kanskje fare litt forskjellig, men de utøver praksis på samme måte. Det vil si at de som vurderer mest fare har også litt mer is I magen. Så jeg ikke sikker på at det nødvendigvis veldig viktig, men jeg tror at svaret såpass enkelt som med ressurser. Det kanskje ikke det politikerne vil vite, det lettere å endre på en lov, men jeg tror svaret mer ressurser. Og det har vi jo begynt med, vi har jo akutteam og lignende for eksempel. Men antageligvis må det mye mer til hvis man skal unngå, hvis man skal halvere andelen tvangsinnlagte for eksempel. Og det ikke sikkert at vi kommer dit, at vi finner ut at det verdt det. Og et akutteam I Båtsfjord kommune kanskje ikke noe man kan forsvare ressursmessig. Yes. Det mange av disse pasientene, eller hvor stor andel av disse pasientene som kommer til dere som tvangsinnlagt, det ender med en frivillig innleggelse, og hvor mange blir innlagt, og hvor mange reiser hjem? De fleste blir innlagt. Og det det allmennlegerne sier til oss når vi sier at du noe sikker på at du må legge inn, så sier de ja, men du kan jo sende hjem igjen med en gang. Det dessverre mange årsaker til at de blir innlagt. Vi har litt dårlig oversikt når de kommer til oss. Men jeg har vel sett at en sånn statistikk som tyder på at den rundt 20% blir sendt hjem I løpet av første døgn. Halvparten av dem som legges inn til observasjon, og halvparten legges inn til tvang. Sånn, ja. Nå jo innleggelse på en akuttavdeling ikke mer enn 7-8 dager. Og denne gruppen legges nok enda kortere tid inn. Det kan godt hende at rus har utløst suicidal atferd, og når rusen gir seg dagen etter, så situasjonen helt annerledes. Men det var litt av poenget mitt når jeg tenkte at vi må se litt på kommunene nå, at vi som sitter på sykehusene føler bordet fanget. Det mye vanskeligere å få gjort noe I kommunen når vi sitter her. Da var vel rimelig til veis ende her I hvert fall. En sluttkommentar, var det? Det var en sluttkommentar til det siste spørsmålet. Jeg tenkte å supplere Kate Rødtå litt på det med spørsmålet om hvordan det går med de som blir tvangsinnlagt. Mange av de blir jo overført I frivillig paragraf under oppholdet, for de såpass bra. Og det også et gode da, at man ser at mange pasienter som starter sin psykoselidelse, hvis det psykoselidelse med tvangsinnleggelse, men får et såpass godt forhold til psykiatrien, at de senere oppholdene ofte blir frivillige opphold. Det jo bra.
Og i siste instans, man må ikke snakke som tvangsinnleggelse alltid er noe forferdelig krenkende for alle pasienter. Det er jo en grunn til at lovgiverne har pålagt oss å ta imot folk på tvang, så det er også et gode på en måte. Det høres litt rart, men det er på en måte en rettighet man har til å bli tvangsinnlagt. Greit, takk. Ok, takk til forelesere. Det var det her i dag.